Nå skal det handle om gadgets, får man vel si. Det smarte hjemmet blir nemlig enda smartere. Og nå har til og med ringeklokka blitt smart. Og vi har fått deg, Hans-Petter Nygård Hansen, hit. Du har fylt opp huset ditt med masse smarte løsninger. Det har blitt noen enheter, men det er ikke fylt opp. Det er plass til mye mer smarte komponenter og teknologidingser i heimet enda. Det er det. Men du har med deg en ringeklokka som er litt... lur, for å si sånn. Ja, nå tok jeg ikke med ringklokka, for den er på huset. Ja. Men jeg tok med pakken, og vi har vel en liten video som vi skal vise etterpå. Men det er en ringeklokke som erstatter den gode, gamle, tradisjonelle ding-dong. Ja. Med en enhet som er tilkoblet nett, med video, med lyd, som jeg også da kan fjernstyre via mobilen. Ja. Skal vi ikke bare se på den videoen, da, sånn vi ser hva dette dreier seg om? Skal vi forklare litt mer etterpå? Ta en kikk på dette. Ja, der han er det. Hallo! Hallo! Hallo, pappa! Pappa! Hallo! Ja, okay. Hallo! Jeg fikk noen melding her. Når jeg satt og skrev en sms til Marianne, så fikk jeg bare melding om at det var bevegelse ved døra, så jeg dere. Hallo! Er ikke verden din? Er ikke teknologien bare helt sykt bra? Hæ? Er ikke teknologien bare sykt bra? Her sitter jeg liksom inne på hotellet og ser dere stå utenfor hjemme hos dere. Du sitter på hotellet om, ja. Satt et annet sted, rett og slett. Du, det var min kone og jeg var på en liten weekendtur i London, og så, mens hun da var ute et æren, i den forstanden man gjør æren i London, så satt jeg på hotellrommet og jobbet, og så skulle jeg akkurat til å sende en sms om at nå var jeg ferdig å jobbe, hvor skal vi møtes? Og da fikk jeg opp en varsling på mobilen, fordi det var bevegelse. Det var jo ikke de som ringte på døra her, det var bevegelse på utsiden av døren. Og da, når jeg da gikk inn på mobilen, akkurat som jeg kan gjøre nå, se liksom live hjemmefra, så var jo det her da et livesending av barna som da var på vei ut ned til Astrup Fearnley-museet, og så kunne jeg bare konversere med de. De kunne jo ikke se meg, men de kunne høre meg, og jeg kunne se og høre de. Og da så du jo hvor i ekstase de ble av liksom plutselig få samtale helt sånn ut i det blå. Med, ja, her ser jeg barna mine nå forsvinne på vei til skolen. Ja, det må vi vise. Det er live du har på... Rett og slett. Dette er live nå, så jeg kan sitte og se på det live hvis jeg ikke har noe snø annet å gjøre. Snø utenfor hos deg. Snø utenfor, ja. Og så er det jo det som er viktig her nå, det er at nå er det fortsatt tidlig på morgenen, så det her er jo også da night vision. Du kan se det klart og tydelig også på natta, og så har du de grønne, fine bildene når det er på dagtid. Mm. Det her er jo veldig morsomt, men hva skal du bruke det til? Altså, en ting er jo å spille inn på latskapen, hvis du vil. Da. Altså, jeg behøver jo ikke å gå opp av sofaen hvis det ringer på døra. Ikke sant? Da kan jeg bare svare, og så har jeg jo da koblet opp en vanlig lås, jeg bytta ut da med noe som heter Yale Doorman, som også er da med en mobil-app. Så jeg kan jo bare først snakke med de som står på utsiden, og så velge å låse opp døra og slippe de inn i huset. Punkt to er, hvis jeg da for eksempel ikke har lyst til å svare, la oss si at det er en selger på utsiden, så kan jeg si at nå passer ikke, eller bare velge å ikke svare i det hele tatt. Eller som da for eksempel hvis man er på ferie, så kan jo jeg velge å snakke med vedkommende som ringer på døra, eller kanskje da til og med koblet opp imot naboen, sånn at de har en slags, at du har en slags nabosikkerhet da. At naboen får muligheten til å se hva som foregår av bevegelser. Og alt som skjer her nå vil jo også da bli lagret. Så skulle det da være innbruddstyver, så ville jeg jo også kunne ha oppdaget de på vei ned. Det kommer jo stadig vekk folk som kanskje kjører feil. I går så var det en bil som hadde en sånn, hva heter det, sånn fraktebil som skulle hente tydeligvis da en helt annen bil et helt annet sted som hadde kjørt feil. Og da fikk jeg en videosnutt på at vedkommende kjørte ned og så rygget fort opp igjen når de fant ut at de var på feil sted. Kan ha det veldig travelt med å følge med på den der appen der? Altså, jeg kan jo velge hvor sensitiv disse bevegelsessensorene skal være. At jeg ikke ønsker å filme liksom helt ovenfra garasjen og ned mot døren og bare rundt døra. Og type vinklinger rundt døra og så videre. Men hvis du blir sittende og sitter og ser på det her i nevet, da, som sagt, da har du det ganske kjedelig. Men er det lov, dette? Så lenge du overvåker innenfor din tomt og ditt område, og ikke kan identifisere mennesker som da er på offentlig grunn, på utsiden, så er det lov. Og så kan det jo være greit, da. De selger jo via ring.com, så selger de også sånne merkelapper, sånn som Verisure og andre sikkerhetsselskaper gjør, sånn at du kan sette opp at det her blir du videoovervåket, for det er jo fair å si ifra. Din egen sikkerhetstjeneste, altså, rett og slett. Men hva koster det da? Den boksen her koster, og det som er så fint, nå tok jeg med boksen her, fordi den er jo fryktelig enkel å sette opp. Og jeg sier fryktelig, for du skal jo skru, og du skal liksom koble noen ledninger, og så skal du installere en app og så videre. Men sånn, med tanke på hvor raskt det går, og hvor intuitivt det er, så vil jeg si at det er forholdsvis enkelt. Og den koster et par tusen kroner.
Du får kjøpt den i Norge. Det er flere internasjonale nettbutikker også som selger den. Og så koster det $3 i måneden hvis du ønsker å ha denne skytjenesten hvor all video blir lagret. $3 i måneden eller $30 for et helt år hvis du ønsker det. Ja, men husk å avtale med nabo. Husk å avtale med nabo. Ja, ha en avklaring der, kan du si, hvis du har en nær nabo. Greit. Og du kan, altså, du kan koble det sammen med masse andre ting også, sånn du får egentlig ganske mye ut av dette. Ja, så ja, i dag så må du litt for stor grad, synes jeg, veksle mellom forskjellige apper. Og så jeg har Ring, som da er ringeklokka, og så har jeg Yale Doorman og Verisure, som er en annen app. Mm. Og så har jeg noen apper til de her andre dingsene her. Mm. Og du har en app til Kolonial eller til Marked og så videre. Mm. Det jeg ønsker meg er jo noen som lager en felles applikasjon. Ja, så maten står i kjøleskapet i stedet for... Ikke sant? Sånn, når Kolonial kommer ned med maten nå i dag, så er det jo avhengig av at du er hjemme, eller så må de sette det på utsiden eller i en kasse. Men hva hvis jeg kan gi de en sånn midlertidig kolonialkonto som de kan koble seg opp med, så de ringer på, jeg slipper de inn, jeg kan velge å bare la de komme på innsiden av huset, eller innsiden av døren, eller i kjøleskapet, men enda bedre hvis jeg kan bruke noen av de her smarte assistentene her, og si fra til kjøleskapet, eller si fra til kolonial, legg melk i pannelisten, legg til kylling, legg til ditt, legg til datt, og jeg vil ha det levert om 2 timer, jeg er ikke hjemme da, men kolonial kan levere det selv. Men de assistentene du kaller de andre som sitter rundt deg, hvem er disse? Ja, jeg har 3 stykker, det her er fra Amazon, og nå skal du sies da, ingen av de er tilgjengelige direkte i Norge enda. Så de er jo på engelsk. Den her kjøpte jeg på eBay, den her kjøpte jeg på eBay, den her kjøpte jeg på eBay. Mm. Så de er jo på engelsk. Den her er fra Amazon, som sagt, Echo Dot, ikke koblet til. Dette er Google Home, og det her er det siste tilskuddet, Google Home Mini, og så kommer da en veldig stor etterhvert, som også vil fungere som en veldig bra hushøytaler i tillegg. Ja. Og det som du prater, altså det, vi har jo snakket om det før i går, Norge, du prater til dem, og de er smarte. Ja, det blir jo nesten som, altså i dag, når du er på internett nå i dag, så er det en visuell opplevelse, mens internett i fremtiden, eller fremtiden jeg sier det er nå i dag, for det er ganske mange, så blir det jo mer og mer at du snakker til den. Ja. Så jeg kan jo snakke til den for å be om musikk, eller hvordan ser dagen din ut. Hey Google, play some nice Christmas music. Okay, here's a Spotify playlist called Christmas Songs, Holiday Music. Exakt. Hey Google, volume 40%. Sånn, nå fikk vi litt lavere musikk. Litt som bakgrunns. Men du, men her, de er ikke helt i Norge. Nei. De kom i større, og du sa til meg rett før her at du kom med en høytaler. Hey Google. Har Google vel? Hey Google. Stopp. Som du kan snu? Ja. Ja, så hvis du kjøper en av de store nye Google Home Max-høytalerne og legger den, den ser ut som en sånn Sonos 1, tror jeg den kalles. Hvis du legger den ned, så vil den spille som stereo. Hvis du kjøper 2 stykker og setter på hver sin side av for eksempel av TV-en din, da, og setter den stående, så vil den fungere som en venstre og en høyre høytaler. Ja. Så da vil den være en tradisjonell høytaler. Den vil være tilkoblet nett. Når den da kommer på norsk, så blir det jo en enhet som også fungerer som din personlige assistent. Så den her har jo jeg på mitt hjemmekontor, og bruker den da til hva det måtte være verdt, men når den kommer til Norge offisielt, da trenger ikke jeg å ansette en personlig assistent, da har jeg det med for 400-500 kroner. Ja. Og hun tar aldri fri. Nei, hun er ganske smart. Ja, og veldig smart. Ja. Herlig, Hans-Petter. Tusen takk for besøket. Straks er det mat her. Vi skal minne om